(H) [11:07:00]: Planlegging av ny sjukehusstruktur på Helgelandskysten bygger på en omstridt rapport fra en ekstern ressursgruppe. I et varsel fra tillitsvalgte kommer det frem at det er avholdt 17 møter mellom ressursgrupper og to personer i sykehusledelsen, der ansatte representanter ikke får delta, og der referatene først ble offentliggjort månedsvis etterpå. Det er uklart hvem som utnevnte ressursgrupper, og tillitsvalgte ble ikke involvert i utnevnelsen. Mener statsråden at dette har vært en tillitsvekkende prosess? President, planlegging og utredning av ny sykehusstruktur på Helgeland har pågått i mange år, og jeg refererte til et tidligere spørsmål til bakgrunnen og oppstarten av prosessen. For å få en ekstern vurdering og innspill vedtok styret for Helgelandssykehuset å opprette en ekstern ressursgruppe i 2018. Styret ved Helgelandssykehuset vedtok mandat og var delaktig i prosessen med sammensetningen av ressursgruppen. I styret sitter der fire ansatte representanter. Den eksterne ressursgruppen skulle bruke sine erfaringer, faglig kunnskap og kompetanse og gi råd basert på relevant informasjon fra tidligere faser i prosjektet, fra andre relevante prosjekter og fra Nasjonal helse- og sykehusplan. Helse Nord opplyser at det har vært avholdt møte mellom den eksterne ressursgruppen og Helgelandssykehuset, men innholdet i ressursgruppens arbeid har ikke vært tema i møtene. Helse Nord opplyser at Helgelandssykehuset ikke har hatt innblikk i eller mulighet til å påvirke ressursgruppens arbeid eller konklusjoner før disse ble presentert i den foreløpige rapporten 3. desember 2018. Ressursgruppens arbeid har vært ute på høring i perioden 3. desember 2018 til 1. mars 2019. Langt over 100 svar kom inn fra ulike høringsinstanser. 19. mars 2019 leverte ressursgruppen sin endelige innstilling etter å ha gjennomgått høringssvarene. Den opprettholdte tidligere anbefaling om å bygge et felles akuttsykehus for Helgeland, lokalisert i den største byen Mo i Rana. Det er dissens fra et av medlemmene i gruppen som i stedet for anbefaling lokalisering i Sandnessjøen. Tilrådningen fra ekstern ressursgruppe er ett av flere elementer som inngår i beslutningsgrunnlaget fra administrerende direktør sin tilrådning til styret i Helgelandssykehuset. Ingen beslutninger er fattet. Det skal være gode prosesser fremover. Neste milepæl er styremøte i Helgelandssykehuset i oktober-november. Saken skal deretter behandles i styret i Helse Nord og deretter eventuelt på mitt bord. President, det er enda ikke fattet noen vedtak om fremtidig sykehusstruktur på Helgeland. Arbeidet for å sikre et godt og bredt beslutningsgrunnlag går inn i en fase hvor det skal gjennomføres en samfunnsanalyse av endret sykehusstruktur i et langsiktig perspektiv. Regjeringen følger selvfølgelig nøye med på diskusjonene og er opptatt av at det skal bli en løsning som er til det beste for Helgeland. Toppe. Takk, president. Jeg merker meg at statsråden mener at 17 møter mellom en ekstern ressursgruppe og to bestemte personer i ledelsen ikke skal ha hatt noen betydning for innholdet i det de jobber med. Den kjøper ikke jeg. Så vet vi at 20 tillitsvalgte ved sykehusene i Mosjøen og Sandnessjøen har levert et varsel hvor de viser til helt konkrete eksempel på at tillitsvalgte er blitt ekskludert fra møtet og ikke involvert i beslutninger. De peker på at dette er et brudd med hovedavtalen i den prosessen som skjer nå med Helgelandssykehuset 2025. Som setter krav om at ansatte skal involveres i prosesser som gjør store endringer i foretaket. De tillitsvalgte krever nå at prosessen blir stoppet inntil de ansatte får reell innflytelse. Og mitt spørsmål er om helseministeren vil lytte til de tillitsvalgte og stoppe prosessen, eller er han fornøyd med hvordan denne prosessen har foregått? Statsråd Høie. President, for det første så kan ikke representanten tillegge meg meninger som jeg ikke har gitt uttrykk for. Jeg refererte til opplysninger fra Helse Nord. Jeg skal ikke uttrykke for mine vurderinger av dette. Det andre er det sånn at de varslene som representanten viser til, de håndteres i tråd med regelverket av Helse Nord. For det fjerde så er det sånn at ansatte er representert i styret i Helgelandssykehuset med fire ansatte representanter. Det er nå styret i Helgelandssykehuset som leder denne prosessen,
fram til styremøtet som skal være i månedsskiftet oktober-november. Og det er derfra denne prosessen nå må ledes. Og så må jeg ta stilling til konklusjonen og vurdere kvaliteten på disse på et senere tidspunkt. Takk, president. Mitt spørsmål går jo til helseministeren og hans sine vurderinger av denne prosessen. Jeg spør ikke etter helseforetaket sin vurdering, for de kjenner jeg til. Nå vet du også at områdesjefen for akutt og kirurgi i Sandnessjøen har også varslet, og han har til og med sagt opp stillingen sin i protest mot en prosess som man ikke kan ha tillit til lenger. Jeg synes at det burde bekymre helseministeren. Områdesjefen forteller også at han har varslet internt i årevis uten at det har hatt noen konsekvens. Og vi vet nå også at de nye grupperne som skal utrede nye tema også blir beskyldt for å være feil sammensatt og ledet av folk som har egen interesse eller spesielt syn på hva som resultatet skal bli. Spørsmålet mitt nå, det går på, er utfallet avgjort på forhånd? Og jeg må igjen spørre, går helseministeren god for at sykehusplanlegging skjer på den måten? Er prosessen tillitsvekkende? Statsråd Høie. President, grunnen til at jeg reagerte var at representanten sa at statsråden mener, og det har jeg ikke gitt uttrykk for. Det er rett og slett sånn at jeg refererte til det som Helse Nord har opplyst oss om, og jeg er bekymret hvis representanten begynner å gjenta at det jeg på det området sa var min mening, for det er ikke tilfelle. Så er det sånn at min vurdering av prosessen, den kommer når det er trukket en konklusjon om grunnlaget for konklusjonen er god nok, og der er vi ikke enda. Og det betyr at det er ikke forhåndskonkludert i denne saken. For konkluderer en her med anbefale fra styrene i Helgelandssykehuset og Helse Nord vesentlige endringer i sykehusstrukturen på Helgeland, så vil det være en sak for foretaksmøte. Og jeg har ikke noen konklusjon i denne saken, så definitivt nei, her er det ikke trukket noen forhåndskonklusjon.